Varmt hjertelig velkommen inn til Nordavinds hovedkvarter. Det er en stor glede av meg å få ønske deg hjertelig velkommen til denne videoen her. Vi skal ha det utrolig, utrolig artig, og vi skal selvfølgelig ta oss vi oss ut på det siste oppdraget i The Contract-serien, og det gleder meg vilt masse det, og det håper jeg virkelig du også gjør. Så husk å legge deg en stor tommel opp på videoen her, og abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Vi er in-game, og natta har selvfølgelig kommet. Mørket har lagt seg over byen som et fantastisk, nydelig sengetappe. Vi skal ta oss og starte oppdraget her nå. Jeg tror Franklin var i området, hvis ikke det er helt feil. Han satt her i sted. Alla brysjen! Hvordan går det? Bil og robot der! Kedda er ikke Fredrikstad, jeg er trønder. Skjøter jeg bort? Hæ? Skjøter jeg bort? Ja, i hvert fall har jeg fått en god greie her nå, for jeg vet ikke hvem som har lagt det her, men det er noe så. Så den som har større musikken, Dr. Dre, de oppfordrer seg på kasinoet. Der kan vi bruke å spinne lykkehjulet og prøve å vinne i alle fall en bil, eller bruke å gamble, eller så vice versa, altså. You really know the drill, ok? Så skal vi ta også kjøre på med å velge en liten outfit her nå. Jeg synes den der var egentlig ganske rå fet. Den der, og egentlig jeg liker kontrasten den der også. Så jeg kjører på å spille det her alene, men jeg lurer virkelig på om jeg kommer til å få litt hjelp, i alle fall dem som snakker med akkurat nå. Altså Franklin og hun andre kjæringa. Jeg vet ikke på hva hun heter, men det spiller ikke noen rolle. Vi får i hvert fall se på hva vi skal ta oss og gjøre her nå. Jeg lurer på om er det egentlig lurt for min del her nå å ha med våpen din, eller er det veldig idiotisk, jeg? Altså nå var jo allerede heisen åpen for min skyld også, så jeg vet ikke. Kanskje jeg tenker bak oss og drep. Det ser ut som det er ganske laidback stemning her egentlig. Da er spørsmålet, jeg har ikke sent for å se om det er noe vakter her også. Jeg tror ikke jeg har noe mulighet for å ta ut noe våpen her, altså det skal jeg ta også holde meg tunna. Her står det en vakt. Vi er nok invitert på festen, ikke vi det? Selvfølgelig. Man må jo alltid inkludere når vi er inne på festen. Jeg digger musikken da. Nesten så har jeg lyst til å bare være med på festen her, bare for å feste og drikke meg drit her selv, men det tror jeg kanskje ikke kan ta oss i akkurat nå. Det er vilt mange folk her, det er mulig til å ta en drink i baren. Det står ikke, er det glass til meg der? Er det glasset til meg, kompis? Se. Er det glasset der til meg? Skal jeg bare ta det og stikke, liksom? Ja, ja, da får jeg bare ta det og stikke, da. Hvorfor? Det er ingen veldig sanse på hvorfor, men sånn er det for det. Han bailer, han stikker av. Du springer etter. Kom igjen nå! Spring nå! Det er med pistolet her også, han låst døra ut. Fy flate, for en amatør her. For en amatør. Kom igjen nå. Vekk med dere. Vekk med dere nå. Stop last inn, jeg skal lov. Skal ta oss her. Kom hit nå, kom frem nå. Tok jeg deg? Tok ikke deg, vet du. Det er sikkert da, for du er ikke fiende. Du er fiende, du er fiende, du er fiende, du er fiende. Du er borte der, fiende. Ta frem AK nå. Må jeg gå Rambo her nå. Say hello to my little friend! Kom hit nå, din dullball her. Det er ikke sjans mot den her, vet du. Så må jo vi selvfølgelig gjøre det lameste av alt sammen da, og selvfølgelig ta heisen. Altså, jeg så for meg at vi bare kom til å gå ut på plattået på terrassen og bare hoppe ned i fallskjermen. En 360, og det er ikke måte jeg på. Skal vi se noe skjermen her også, direkte inn her nå, så står vi der. Så står vi der som en forbaia støv, liksom. Så står vi der og bare venter. Ja, lol, jeg ser jo ikke folk heller da. Jeg ser jo ikke. Dere er jo kledd i mørkt på en mørk plass. Hvordan skal dere? Altså, har jeg night goggles? Kom ut nå, der står den, vet du. Jeg skjøt med duel, det var ikke meningen. Jeg beklager så masse. Beklager, det var ikke meningen å skyte. Men det seriøste irriterer meg, jeg har lyst på noen skikkelig aksjon her, på hvor du kan bare ta og hoppe fra fallskjerm og bare gjøre en 360 og være skikkelig bad, sånn skikkelig James Bond, Die Hard, Bruce Willis greie, men altså, nei, det gikk ikke, vet du. Det gikk i hele tatt. Så nå da, nå skal vi selvfølgelig få denne morsomme muligheten til å bli chaset av sikkert garantert absolutt alle som finnes av vakta i Los Santos her nå. Se der da, ikke sant? Han var jo mye. Vet du hva? Egentlig så har jeg litt lyst til å motstand, ass. Sånn egentlig, ja, men nå slutter jeg med å føre etter meg, da vet jeg. Nei, da har jeg ikke lyst til å motstand, ass, og det... De kunne ikke fått så veldig godt betalt, med tanke på at de prøvde ikke i det hele tatt. Det var et svært, svært vagt... Og svagt forsøk på å ta meg ut, ass. Og that's it, he. Og det var det. Og det var det jeg gjorde så ekstremt mange ting for å klare, he. Og for å få 8000 kroner for. Eller 8000 dollar, da, hvis folk som er sånn. Nei, du kan ikke si at det var norske kroner, for det var ikke norske kroner, det var dollar. Så vi sier 8000 pluss minus.
Norske kroner. Vet du hva? Da tar jeg også Bailey til garasjen min da. Og så skal jeg se på hva slags bil jeg har. For jeg tror kanskje jeg er litt keen på å kjøpe en ny bil. Og det blir selvfølgelig en Porsche. Eller det som da heter i GTA, Pfizer. Vi har jo et spektrum med masse forskjellige biler her nå. Men er det noen biler vi ikke trenger? Den der er jo Far of, det er den som er raske. Så har vi den der som har vunnet. Vi har Stormen-biler som jeg ser den feteste bilen har. Og så har jeg Brabussen. Helt sinnssykt bil. Vi har Urussen, Lamborghini Urussen. Vi har den. Vi har mye fete biler, ass. Vi har virkelig det. Skal vi se, her har vi også litt nye biler som vi kan ta oss oppdrag der. Dope! Oh, den her står ganske nice ut da. Og da kan vi selvfølgelig ta på oss oppdraget med å få til sted og så levere den bilen her også. Den var litt råere enn den andre Anthony XF-en som jeg har egentlig. Den var faktisk mye mer raskere også. Conny Segen. Hvorfor er bilen her raskere enn min bil? Det vil ikke jeg skal være sånn! Hvor langt skal vi egentlig? Altså, jeg må jo seriøst se langs og til vant og til lyfta mi, altså. Fy flate, her er andre spillere, og vet du, jeg kan potensielt dø nå. Jeg kan potensielt bli eksplodert i små filebiter, på at jeg må se så langt med bilen her. Det gjør jeg med glede. Det gjør jeg selvfølgelig med glede. Rett og slett for at mine kunder, en av de beste kundene, det er ikke for en kunde, svarteste drama i flattene. Nei, vet du hva? Jeg er deprimert! Den bilen der var mye mer raskere enn min bil, og det finner jeg meg i. Dermed, basta. Jeg ønsker da å kjøpe en ny bil, og vil ha den selvfølgelig der. Få den. Der, og i Autoshop. Der, vet du. Der kommer jeg den. Han kommer litt natt unna egentlig da, men det er jo fint. Du trenger ikke bil her engang. Du er ikke gammel nok til å ha bil. Fordi det som er greia her er at nå har jeg kjøpt dere bilen her også, og nå skal jeg tilbake. Men jeg orker ikke å kjøpe, derfor tar jeg luksushelikopter i stedet for. Det er det, vet du, hæ? Det er det her som er selvfølgelig de store gledene med å spille GTA 5. At jeg tror du har den engang stand, så kan du bare plukke deg opp i et luksushelikopter. Og sånn i hvert fall er. Og mens jeg i hvert fall vil kjøre dit, så må du ta også husk å følge meg på Instagram. Brukernavnet mitt der er Noravin med 0. Her har du da Instagramen min. Skal vi se her nå, prøv ikke å la den lyse, så du ser faktisk hva mitt brukernavnet er. Og så får du selvfølgelig også ta og følge meg på Snapchat. Her har du koden min, så bare ta og pause videoen, og så scanne den. Så det tok bedre meg ikke langt tidligere som var her. Da får jeg bare ta og hoppe ut. Jeg tror at jeg er rik. Jeg kan gjøre hva enn jeg vil. Og selvfølgelig, det her er min lekeplass. Return to the industry to meet for Franklin and Imani. Ok, den er det, vet du hva? Det er helt til meg, vet du hvorfor? For nå er jeg faktisk sur, irritert og forbannet. For det var alt for kort. Jeg bare dro inn og stjert en mobiltelefon. Og drept en god del personer. Men ellers, altså, utover det. Fy flate. Franklin og Imani skal få du høre det, ass. Seriøst. Den er sexy, hæ? Den er sexy. Skal vi oppklare dette, hæ? Pfizer. Sylfrekk bil. Det gjelder. Den her skal oppdateres. Den her skal vi seriøst oppdateres. Jeg glemmer meg sånn. Det er litt barn også. Jeg kjenner ikke. Fy flate. Nice. Ei, vi har livery også. Det er nice. Vi kan ha den på nedsiden der. Vi kan ha den i... Oi, oi, oi. Vi kan ha den i rød. Så da, folkens, da har jeg triksa. Da har jeg mikset opp bilen. Og har endelig oppgradert den. Vi skal tilbake. Og så skal vi ta oss og banke opp Franklin og alle de andre. Jeg tror kanskje det er modder her i lobbyen også. Ettersom at alle sammen døva. Men se på glisa. Se på den nye glisa her. Altså, fy flate. Hvor fete nytt her da. Hvordan tar taket? Det er, vet du. Nå snakker jeg, folkens. Nå snakker vi her. Nå snakker vi stormen bil her. Dette er sommerbiler, folkens. Dette er stormen sommerbiler. Selvfølgelig må vi kjøre cabriolet når det er sommer. Og hva for noe? Nei! Går den der opp? Det var jo grisestøkt! Den skal byttes ut, avfall. Den skal uten til byttes ut. Skal ikke bedre meg en sånn Donald Duck-leppe som er på og går opp sånn der, ass. Det skjer bedre meg ikke. Glem det. Ha det vekk, sier jeg bare. Hey, bro, Franklin! Du, vi har Dr. Dre på besøk. Ikke ta med dere her blomsteren her nå. Lamar, men det er ikke Franklin. Sorry, det er Lamar. Beklager. Digger jeg med deg, Tom, her. Altså, digger dere nye DLC-en eller kontrakt. Men i hvert fall, skjer det som det er Johnny Anderson, eller hva den heter, som skal ta oss og bøye oss på og knerte, som er litt tyttebær. Men i alle fall, det får bli til neste episode. Jeg trodde her var det aller siste greia vi skulle ha oss gjøre, som det var det siste vi skulle ha oss gjøre i The Contract, men tydeligvis, det var det overhovedet ikke. Vi har en video, eller kanskje to videoer, altså er det vel nå. Vi har noen videoer i hvert fall igjen å lage, og jeg gleder meg utrolig masse til det. Håper du liker videoen. Hvis du liker en, ta en lenge, så tommel opp videoen. Kommenter under hva du synes i videoen, om du gleder deg til neste video. Abonner hvis du liker å gjort det. Snakkes vi igjen, bare start med en ny video. Alright, ha det godt.